Luftfarten har en sterk kultur for sikkerhetsarbeid, men likevel skjer det uønskede hendelser. I 2008 var det ingen menneske som omkom i Norge som følge av ulykke i kommersiell luftfart. Flyving på hobbybasis unntatt. I alt var det 58 episoder som førte til at 21 menneske fikk et sykefravær. Vi kan derfor hevde at flytransport en sikker måte å reise på og en trygg arbeidsplass når det gjelder liv og helse. Vi deler ofte sikkerhetstiltakene rundt flytransport i to. Safety og security. Safety retter seg mot selve flyvningen, mens security handler om terrortrusselen. Sikkerhetskontrollen handler om din og min sikkerhet når vi skal ut og reise med fly. I hele verden var det 583 mennesker som ble drept i sivile flyulykker i 2008. Så her er det viktig å fortsette sikkerhetsarbeidet. En ulykke i lufta får ofte fatale konsekvenser for mange mennesker. Lufttransport en internasjonal virksomhet, og Norge må forholde seg til internasjonale regler og bestemmelser som gjelder for sivil luftfart.